Nå har styret nettopp vedtatt at NTNU bør fusjonere med høyskolen I Sør-Trøndelag, I Ålesund og I Gjøvik. Hvorfor dette en god beslutning? Du innstilte på dette. Jeg tror det en god beslutning fordi at det vil utvikle NTNU som et godt faglig sted. Vi vil få mer vekling av studiebyen I Trondheim med helhetlig studietilbud. Her, og vi har knyttet oss til sentrale forskningsinstitusjoner I Gjøvik og Ålesund. Selv om de har smalere spekter enn vi har, så de veldig gode på sine måter. Ja, opprinnelig så ble det jo utarbeidet tre alternativer, NTNU alene, NTNU med HIST og NTNU med HIST og Gjøvik, Ålesund og Narvik. Narvik ble ikke med I det endelige vedtaket. Hvorfor det? Nei, det har mest med at vi har positive begynnelser for Gjøvik og Ålesund, og at kompleksiteten I en sånn fusjon vil øke med antallet institusjoner. Dessuten så har Narvik en mulighet til å fusjonere med Universitetet I Tromsø, som vi veldig opptatt av å samarbeide med om for eksempel arktisk teknologi. Og der vi I gang med et godt samarbeid. Det har vært ulike syn på I denne saken, det så vi også her I styret. Hva vil du si til ansatte og studenter på NTNU som skeptiske til en slik fusjon? Ja, jeg tror alle har respekt for de synspunktene som kommet frem, og at dette en kompleks sak der vi til syvende og sist må ha respekt for at styret nå har gjort en beslutning. Den beslutningen jeg innstilt på å arbeide hardt for å gjøre til en god beslutning, og jeg sikker på at jeg har hele ledelsen I NTNU med meg på det. Så henstiller jeg jo til alle ansatte at vi nå også arbeider aktivt for å ta ut de faglige gevinstene som ligger I de mulighetene denne fusjonen gir. Men hva prosessen videre nå? Prosessen at vi oversender dette vedtaket til kunnskapsdepartementet. De har jo gitt veldig konkret uttrykk for at det styrevedtaket som blir fattet her blir tatt til følge. Men formelt sett må vi få en tilbakemelding fra departementet. Hvor raskt tror du at vi kan ha en fusjon på plass? Det heldige med denne fusjonen at den ikke drevet ut av nød, den drevet ut av muligheter. Og derfor så kan vi selv være med å forme tempoet og graden av fusjonen når dette bør skje og hvilken prosess vi ønsker på det. Det et stort privilegium I en sånn fusjonsprosess. Takk skal du ha.